William Kurtovic, vi står her på SF Awards. Du har vunnet prisen Årets unge spiller. Andre år på rad, hvordan føles det? Nei, jeg veldig takknemlig, så klart. Det gøy å vinne priser. Nå har jeg to stykker. Neste år så vet jeg ikke om jeg ung lenger. Men jeg håper og tror at jeg skal få min tredje. Ellers så er det vel naturlig å gå for Årets spiller? Ja, så klart. Men jeg er kanskje litt gjevere å få Årets spiller, så klart. Men så klart, det en drøm det også. Hva synes du om SF Awards? Du har akkurat fullført en lengre middag inne på salen her. Hvordan har det vært? Det er selvfølgelig veldig koselig. Få samlet alle rundt klubben og de som står på. Så det er veldig koselig hvert år. Og resten av kvelden nå, hva skjer? Nei, nå er det jo god stemning rundt barna her da. Så vi får se hva som skjer her. Ja, det er bra. Du får kose deg videre. Tusen takk. I like måte.